En stor forskjell mellom A2 og B1 på norsk om du bøyer adjektiver riktig etter hvilket substantiv du beskriver. Så om du snakker om for eksempel substantivet et sted, så vil det korrekte være å si at det er et fint sted. Ikke en fin sted, men et fint sted. Et populært sted. Et stort sted. Ikke fin, populær, stor, fordi sted er da intetkjønn. Og hvis du snakker om steder, altså flertall, så vil det korrekte være fine steder, populære steder, store steder. Så det er mye å huske på når du snakker norsk. Men vi har også noen adjektiver som er enda vanskeligere, og det er adjektivene liten og annen. Det er mange på B1 som ikke bruker disse riktig, men hvis du vil fra B1 til B2, da må du følge med nå. Ja, vi har ikke så veldig mange uregelrette adjektiver på norsk, men vi har to stykker som er veldig viktige. Jeg kan ikke komme på så veldig mange andre uregelrette adjektiver, men disse to må du kunne. Så her er det bare å prøve å huske de forskjellige formene. Så det mest uregelrette adjektivet vi har på norsk, det er liten. Ok, her har vi mange former. Vi sier liten om entall maskulin. Jeg har en liten hund. Ok. Vi har også ordet litta. Det må du bruke hvis du bruker artikkelen ei. Men nå er det ikke alle som bruker denne artikkelen. For eksempel jeg snakker Oslo-dialekt. Jeg bruker ikke ei som en artikkel. Jeg sier en liten jente, fordi jeg kommer fra Oslo. Ok, jeg sier jenta. Jenta er her, for eksempel. Men jeg bruker ikke artikkelen ei. Derfor bruker jeg ikke dette adjektivet her. Men hvis du bruker ei, da må du bruke litta. Ok, så det er ei litta jente på lekeplassen. Det er da et ord som eksisterer også. Vanligvis så er maskulin og feminin samme form når vi snakker om adjektiver. Så dette er et særskilt tilfelle. Lite er ordet vi må bruke hvis substantivet du beskriver er intetkjønn, entall. Et lite barn gråter på bussen. Et lite barn. Og så har vi to forskjellige ord for bestemt form og flertall. Hvis du har studert adjektiver, så vet du at bestemt form så godt som alltid er det samme som flertallsformen av adjektivet. For eksempel store. Det kan være bestemt form, eller det kan være flertall. Så vi sier lille, altså vi bor i det lille huset, eller barna er veldig små. Så vi bor i det lille huset. We live in the little house. The little, og barna er veldig små, så dette er flertallsformen. Det kan være bestemt og ubestemt flertall, så det spiller ingen rolle, men hvis det er flertall, må vi bruke små. Små har du kanskje også hørt i noen ord som du kanskje tror at brukes som adjektiv, men små kan også være en prefiks. Du kan si jeg bor i en småby, hvis du har hørt det. Hvorfor sier nordmenn, jeg bor i en små by? Er ikke det feil? Er det ikke, jeg bor i en liten by? Jo, jeg bor i en liten by, men en småby, det kan være ett ord også. Da er det riktig å si småby. Han er fortsatt en småunge. Altså noen som er et lite barn fortsatt, det er også et ord, en småunge. Så det er en prefiks, ikke et adjektiv. I disse eksemplene. Liten er også et adjektiv som har uregelrette former i komparativ og superlativ. Her har vi liten, mindre, minst og minste. Så dette er da i bestemt form, men liten, mindre, minst. Det er disse tre å huske på. En Pomeranian er mindre enn en pitbull. Jeg er minst i familien, eller jeg fikk den minste fisken. Jeg skal gi dere en liten kommentar om dobbelt bestemt form når vi kommer til slide nummer 7 her, eller noe sånt. Men først dette adjektivet også, annen. Ok, her har jeg først en kommentar om uttalen av dette adjektivet, for det er også en faktor som gjør det litt vanskeligere enn de fleste andre adjektiver. Vi sier ikke annen. Ok,
Hva sier vi? Vi sier annen. Annen. Så vi kan skrive det på en måte sånn. Hvor er apostrofen? Jeg vil ha apostrof. Ja, det var dårlig apostrof. Nå husker jeg ikke hvor apostrofen er. Det er faktisk en apostrof, men vi sier altså annen. Sånn. Annen, sier vi. Annen. Ikke annen, annen. Så jeg vil høre en annen sang. Det er maskulin eller feminin. Annet, samme prinsipp her. Vi sier ikke annet, vi sier annet. Kan du gjenta det meg? Annet. Så annet. Igjen hadde jeg problemer med denne apostrofen her. Annet. Ok, nå håper jeg du husker det, fordi nå var det så mye styr rundt å lage apostrof. Og så har vi andre. Det er bestemt form. Entall eller flertall. Så ok, her er det samme form som alle andre adjektiver. Men, som du ser her, så er det en annen form. Så det er en uregulert form til høyre her. Andre er en uregulert form, fordi det ligner ikke på annen, ikke sant? Han kan ikke snakke om andre temaer. Han kan bare snakke om bodybuilding, for eksempel. Han kan ikke snakke om andre temaer. Eller, hvor er de andre? Her har vi en dobbelt bestemt form. Hvor er de andre? Så det kan være bestemt eller flertall. Så, en kjapp kommentar om dobbelt bestemt form. Jeg har ikke en video om det akkurat nå i snakkende stund, men vi bruker altså dobbelt bestemt form når vi har adjektiv og substantivet er bestemt. Fordi når vi har et adjektiv og et bestemt substantiv, da må vi også ha en bestemt artikkel. For eksempel den, det eller de. Den, det eller de. Og vi må ha e etter adjektivet. Så vi må ha bestemt artikkel, vi må ha bestemt form på adjektivet, og vi må ha bestemt form også på substantivet. Den dyre bilen, den dyre senga, det dyre bordet, de dyre bilene, pengene, eller bordene. Eller bordene. Her ser dere dobbeltbestemt hvis vi bruker lille eller andre. Okay? Så du kan si den lille bilen, eller den andre bilen. Du kan si den lille senga, eller den andre senga. Den lille, eller det lille bordet. Eller de små bilene. Så her ser dere at små og lille er forskjellige, fordi det er flertall og entall. Så små hvis det er flertall bestemt for. Og ubestemt, men her er det bestemt. Til slutt skal du få noen oppgaver. Her har jeg noen setninger som hører sammen. Kan du skrive disse i kommentarfeltet? Så, they have a small garden. There is a small tree there. Their little tree has apples in September. But on the other side of their house, there is another tree. And that tree is definitely not small. We live in the other house next to their house. In our garden, there are many small trees. Our trees have another type of apples. Our apples are smaller. Så her finner dere mange eksempler på ulike former av andre, og, eller annen, og liten. Kan du oversette disse setningene og fokusere på å få den formen riktig? Ok, skriv forslag til disse setningene i kommentarfeltet nedenfor. Og hvis du føler at du ikke har 100% kontroll på de forskjellige formene av liten og annen, så må du bare øve mer, du må pugge, du må memorisere og gjøre flere øvelser og oppgaver som den du har fått i denne videoen. Ok, så nå må vi snakke om et par knapper som du ser under videoen her. Så hvis du likte videoen,
Da kan du først og fremst trykke på det lille tommel opp-ikonet du ser under videoen. Og så er det en annen knapp under her også, som du også kan vurdere å trykke på. Denne andre knappen, den heter subscribe, så trykk på den hvis du vil se andre videoer med andre temaer. Og så håper jeg vi ses igjen en annen gang.